Er du en nybakt far fra Eidsdal og vet ikke hva du skal stemme på ved neste valg? Hva med dette? Tverrpolitisk liste for Norddal. Folketalet Norddal går ned. Skal vi snu denne utviklingen, må vi ta nye grep. Vi på tverrpolitisk liste både vil og våger snu denne utviklingen. Store ord, tenker du? La meg få vise deg politikken i praksis, din sørside tviler. Å bo på sørsiden av fjorden er selvsagt noe vi prioriterer høyt. Men barnehagen bør du kanskje ikke levere ungene dine. Den er nedlagt. Heller ikke skolen er det mye liv, men gutten din vil raskt bli. Bestemannen på fotballaget Norddal Eidsdal Geiranger, det er nemlig bare han som spiller der. Og garantert best i korpset, der han spiller lyriske noter for seg selv. Dette er nemlig dominoeffekten du vil få av å legge ned alt som skaper liv i bygdene. Eller som vi liker å si, tverrpolitikkeffekten. Hva med den flotte naturopplevingen vi skaper for barna dine? Ditt barn skal for eksempel reise 3-4 mil hver dag for å gå på skolen. Tenk på alle opplevelsene. Å hive ungene i buss vil øke kvaliteten på læringen. Innbyggerne i Norddal kommune skal bli møtt med en positiv innstilling. Bare se her. Hei, jeg er nyflyttet fra Oslo. Hei. Ja. Bra. Stig på. Karsten. Karsten heter jeg. Ja, greit. Hyggelig. Stig på. Tusen takk. Ja, jeg har kanskje tenkt å stifte familie her da. Og jeg lurte jo på, er det barnehage her? Nei. Skole da? Nei. Ja, men jeg er jo utdannet økonom fra BI. Og jeg har kanskje tenkt å jobbe. Ja, det fikk du her i alle fall. Men kan dere prøve bort i Valdalen? Jeg har hørt at jeg skal bygge kloster. Ok. Tusen takk da. Ja, men da vil ikke jeg bo her. Ja, opp til deg. Og til slutt vil jeg vise deg vår fantastiske satsing innenfor vår vakre kommune. Muriparkprosjektet. Hotellet i Valdal. Reiselivet Trollstigen Valdal-Ålesund. Lengre åpningstid Trollstigen. Lyntomprosjekt, Ålesund, Oslo, via Valdal, idrettshall i Valdal, styrking av kulturskolen i Valdal, kunstgrassbane i Valdal, og flytte biblioteket, bare for å gjøre det. Så ikke være en sørsurer, som vi sier. Ta turen over fjorden ved neste valg, fordi det er nedlagt i Eidsdal, og stem på oss da vel. Og husk vårt motto, vi vil legge deg ned, og vi våger. Tverrpolitisk liste for Valdal. Nei, jeg mener selvsagt for Norddal. Ja.